Among Us i virkeligheten? Det er jo helt sjukt! Nei! Ikke gå! Ikke hopp! Nei! Nei! Hello! Among Us! Jeg er kanskje litt sent ute, men det er overalt på YouTube. Og i dag så tenkte jeg å prøve ut dette spillet for ja, nesten første gang sammen med selveste August. Hallo! Hvem er du, August? Jeg gikk i klassen din, hvis du ikke visste det, ja. På videregående. Ja, du var han med brunt hår, ikke sant? Vi ble kjent hverandre gjennom ja, skolen, medieproduksjon. Og i denne videoen, mens vi spiller Among Us, så har vi også tenkt å snakke om hvordan det var og hvordan det er å gå på medieproduksjon. Og det er i forbindelse med Oslo skolen sin kampanje som heter Hashtag din retning, som rett og slett går ut på at man skal betrygge dere som nå står overfor valget om hvilken videregående linje dere skal gå på. Så får dere litt innblikk her, og ikke minst på TikTok, så det er bare å sjekke ut denne hashtaggen din retning hvis du har spørsmål om andre linjer enn medieproduksjon. Men i dag så skal vi snakke om medieproduksjon. Er du gira, Aggie? Jeg er kjempegira, dritklar. Hvor er vi nå, Eggy? Nå er vi i en lobby, ser du sånn? Nå er vi i en lobby. Det er en betegnelse som er brukt i mange spill her, man. herregud, det er så ny på. Jeg tror det her er den andre gaming-videoen jeg har på kanalen noensinne. Hva var det første? Vet du det? Det var et VR-spill som jeg spilte for 4 år siden. Nå starter det, Rums. Ja. Ok, nå starter det. Starting. Nå starter det. Okay. Kom igjen. Ok, der er det stille. Det betyr at egentlig kan ikke vi snakke. Nei, men jeg tenker vi kan ta og snakke om temaet i dag. Jo, så medieproduksjon er jo yrkesfag, som jeg synes ordet yrkesfag har et ganske sånn lame, hva heter det, omdømme over seg. Er du enig? Ja, jeg er faktisk veldig enig på det. Jeg er veldig for yrkesfag. Jeg bare synes du kanskje skulle hatt et annet navn. Kanskje sånn, fordi studiespes. Der har du den der, det høres jo sånn fett, ass, studiespes. Kanskje yrkesfag ble hett noe sånn yrkesfess? Nei, men yrkesfag går jo da ut på at man er 2 år på skolen, og så har du da enten mulighet på 3. året å gå ut i lære og være der i 2 år, eller så kan du gå på det 3. året påbygg og få studiekompetanse. Men Aggie, du valgte jo en litt annen retning enn egentlig de 2 valgene man har. Ja, jeg cheatet systemet litt og gikk, jeg gikk for høyskole. Ja. Så det jeg studerer nå er VFX, det er Hollywood-effekter. Ja. Så lager jeg litt sånn romskip, spøkelser, portaler, hva enn. Du hoppet rett fra videregående til høyskole. Ja, det er egentlig, det tror jeg ikke var en mulighet før jeg gjorde det. Eller i hvert fall på det studiet jeg går nå. Så jeg er da den yngste på linja. Men det er også å få en god start på studielivet og kommer til å bli, få en god utdanning fort da. Ja, det er jo sykt da. Da er du ferdig når du er om 3 år. 21. Ja. 21 året. Ja. Ja, vi hadde jo, det greia med yrkesfag er at vi er jo ferdig med matte i 1. året. Så for min del har ikke jeg hatt matte nå på over 1 år, så bare, man blir bare, føler for hver dag som går, så blir man bare dummere og dummere. Ja. Åh, fy flate. Oi, shit. Her, vi er bare 4 igjen. Det er du som tok emergency meeting. Nei, jeg er reportet. Ja, man kan reporte og drepe. Det er sant. Green, jeg tror det er deg. Nei, ikke si det. Måten du svarte på der da. There we have it. Hvis du er søs nå. Ja, hvis jeg er søs. Ja, du er søs. Og subjected. Er det bare én? Ja, måten du lager den lyden på. Det er 2 søs, vet du. 2 imposters. Ja, 2 imposters. 2 søs. Men hvordan var det å velge videregående linje, synes du? Det synes jeg ikke var lett, som mange andre også synes. Jeg visste at jeg hadde lyst til å gjøre noe kreativt, men jeg ante ikke hvilken linje og hvilken skole jeg hadde lyst til å gå på. Familien min var ganske på at jeg skulle ta studiespesialisering. Det er jo selvfølgelig smart å ha, men det var litt mer hva jeg orket og hva jeg synes var best for meg da. Jeg endte jo opp med å søke
medier og kommunikasjon, som er medieproduksjon med studiespesialisering. Men jeg hadde ikke høy nok karakterer, så jeg kom ikke inn, og det er jeg veldig glad for. Så det er litt sånn skjebne. Det er skjebne, ass. Ja. Ja, fordi da, du hadde ikke vært på Vesterhals nå hvis du hadde gått til MK, regner jeg med. Nei, 100%. Det hadde jeg ikke. Det er, jeg tenker uansett hva man velger, så kommer det til å gå bra. Ikke sant? Ja, men det er jo en sånn fin greie til de som søker, som ser på den videoen her, at kommer man inn på andre valget, så kan jo det være like så greit, eller ikke minst bedre, til og med. Ja, I din setting tror jeg det var bedre, ass. 100%. Jeg tror ikke. Ja, nei. Jeg var også i litt samme blemma, men jeg har hatt fordelen med at jeg fant ut av YouTube ganske tidlig, og visste at jeg hadde lyst til å gå noe med film. Ja. Jeg har egentlig visst siden jeg var 8 år, så i min setting er jo det litt sånn rart, da. Men jeg sleit også med samme som du snakket om, at skal jeg gå for den safe veien med å ha grunnleggende studiespes underliggende? Ja. Eller skal jeg gå for yrkesfag? Men så for min del så har jeg en god kompis som heter Magga. Og det var han som egentlig pitchet meg over på medieproduksjon og sa at det var noe jeg burde prøve ut. Ja. Nei, så jeg er veldig glad for at jeg endte opp der jeg endte opp. Men litt sånn som du sa, det er jo, holdt på å si, hvis det ikke blir sånn som man ser for seg, så kan jo det faktisk bare være positivt. Ja. Så det er ikke nødvendigvis at førstevalget er det eneste som er bra. Nei, som er det... På mitt tilfelle så var det mye bedre. Ikke sant? Oi, nå... Jeg dabba? Ja. Hæ? Men jeg så ikke engang hvem som drepte meg. Nei. Var det du som drepte meg nå? Nei. Jo, det var det. Hæ? Vent da. Jeg er ikke noe søss, jeg. Jo, se der da. Jeg går ned som spøkelse. Herregud, du drepte meg. Du, Hørs, det er lenge siden vi har gått på skole sammen nå, så hvordan er de lærere egentlig? Ja, nå er det et halvt år siden vi gikk på skole sammen. Det føles ut som en evighet på grunn av korona. Nei, jo, lærere er ganske nice. Jeg har jobbet nå på Skal vi danse? Jeg jobber i Nordisk Film TV. Så det har egentlig vært ganske lettest. Jeg er veldig fornøyd med valget. Samtidig som det er jo, helt i starten, så føltes det veldig voksent å plutselig være ute i jobb. Skal jeg være ærlig på? At jeg tenkte at det var litt sånn midtlivskrise helt i starten. Oi, en død kropp. Så, men hva med deg, ja? På skolen? Har du gjort noe spennende? Jeg har jo gjort noe som jeg synes var veldig gøy, og det var å jobbe på den nye musikkvideoen til Isa, Blitz. Ja, det så jeg, så det var dritfett. Så det var veldig, veldig gøy å kunne jobbe på noe, en så stor produksjon. Men jeg var om... Hørs? Herman? Herman? Nei. August? Herman? Hører du meg? Mayday, mayday. Ja. Rest in peace til den Mac'en der. Hæ? Nei. Among Us i virkeligheten? Det er jo helt sjukt. Nei, ikke gå! Ikke hopp! Nei! Nei, kompis, ikke løp fra meg. Det er jo slemt å løpe fra. Kom med nå, kom tilbake. Hva er det du driver med? Du er disconnecta. Løp! Løp! Wow! Mega Mongus! Det er Mega Mongus! Wow. Det her blir jo clickbait! Dritkult! Clickbait, ja! Se da! Ja, det er helt f***! Wow!